I dag skal jeg vise dere hvordan dere kan benytte min svartjeneste I Telenor sin mobilbedriftsnett-app. Følg med nå. Hei, velkommen til dagens mobiltips. Vi har alle vært der. Du sitter I et møte, og telefonen ringer I ett sett. Og du har ingen mulighet til å gi innringer beskjed om hvorfor du ikke kan ta telefonen. Men hva hvis du kunne gitt innringer beskjed om hvorfor du ikke kan svare, og samtidig gi informasjon om når du ledig igjen? Vil du se hvordan? Følg med nå. Løsningen jeg snakker om en funksjon I Telenor mobilbedriftsnett og heter Min svartjeneste. Slik gjør du det. Du åpner mobilbedriftsnett-appen, du trykker på Min status, og du velger en av de mange mulighetene I rullemenyen. Jeg velger I denne filmen Møte. Her kan du da velge sluttdato og sluttetid. Dette da det innringer vil få opplest når de ringer deg. Og så velger du viderekobling til Min svartjeneste. Tonen du ringer I møte. Til klokken 13.45. For å bli satt over til sentralbord, tast 2. For å bli satt over til en kollega eller sekretær, tast 3. Hvis du likevel ønsker å bli satt igjennom, tast 4. Det var alt for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips, abonner gjerne på vår YouTube-kanal. Vi ses I en annen video.